ska ta emot Hjort som ligger på en andreplass. Thomas Mardal, det nå det skal avgjøres kampen om seieren i diskoskutter 18. Thomas Mardal mot Tor Olav Rosvold. Thomas først ut, sender i gang diskosen her, og det går langt over 50 meter. Det må da være en nytt lederkast dette her. Det gyldig? Det ser sånn ut. Dette det nye lederkastet, det kan jeg med stor sikkerhet si. 56-02, og Thomas Mardal overtar ledelsen. Et strålende kast av Thomas Mardal.